så vi skal finne ut hva 46 pluss 43 blir. Så la meg skrive det ned her en gang til. Vi skriver 46 pluss 43. Og det vi gjør her er å først se på eneplassen, og her har vi 6 enere pluss 3 enere, eller vi kan si 6 og 3, og 6 pluss 3 er 9. 6 pluss 3 er 9, så vi er 9 enere. Men så har vi tierplassen, og der er det, vi kan se på det på to måter. Vi kan se på dette som 4 pluss 4, som blir 8. Men det vi egentlig gjør, siden vi opererer på tierplassen, er at vi har 40 pluss 40, og det er 80. Og vi kan gjøre den samme oppgaven og utvide det. Dette er det samme som 40 pluss 6, det har vi sett før. Det er det 46 egentlig er. Og så har vi 43, og det er 40 pluss 3. 40 pluss 3. Nå har vi utvidet disse. Og når vi legger sammen alle disse tallene, 6 og 3, 6 pluss 3, da får vi 9. Og når vi legger sammen 40 pluss 40, da får vi 80. Da får vi 80. Så vi får 80 pluss 9, som er det samme som 89. Og hele grunnen til at jeg gjorde dette var for å vise dere at når vi legger sammen tall, eller når vi legger sammen 4 på 10-plassen, så må vi skille mellom 1-plassen og 10-plassen. Så det at det er på 10-plassen betyr at det egentlig er 40, og ikke 4 pluss 4. Det er 40 pluss 40, så det blir egentlig 80.